Men hvordan miljøet i blant skiskyttegjengen? Det liksom trivelig blant kollegene dine? Vi har det bra, vi altså. Ja. Det bra det holder sammen, for det kan jo være ganske tøft innimellom, skjønner jeg. Konkurrentene kan være ganske sjofle. Ja. Jeg hørte han Ole Einar Bjørndalen, han opplevde jo at noen drev hærverk på bilen hans. De tappet luft ut av dekken, og altså, da ble jeg sinnet. Altså. Fant du ut hvem som gjorde det, eller? Nei, det var jo det var vel meg, da. Det var deg? Ja. Emil! For grem, alle skiskytter! Vi har spikket litt, da. Nå er det rett i snikkebå. Er det sant, Emil Egle Svensen?